dag holdes det et fredsseminar for ungdommer. Hva går dette seminaret ut på? Det går å lære mer om Nobels fredspris, men i år også lære mer om de to fredsprisvinnerne, Mukwege fra Kongo og Murad fra Irak. Hva håper du kommer ut av dette seminaret? At elevene forstår viktigheten av fred, og at de klarer å ta inn over seg hva krig betyr. Og det tror jeg de historien om fredsprisvinnerne kommer til å gi dem. Det å virkelig kjenne på hva utrygghet gjør, hvilke smerte du føler når du mister dine nærmeste, når du ikke våger å sove om natta, når du må ligge over for å beskytte barna dine, når du er redd for at naboen er en som egentlig ønsker deg død. Alle de tingene i en krig om at du egentlig ikke har noe framtidshåp, bare et ønske om at krigen skal ta slutt. Hvorfor er det viktig å engasjere ungdommen i fredsarbeid? Fordi det vil styrke oppslutningen og forståelse av viktigheten av fred. Vi tar fred som en selvfølge. Jeg brukte det som et eksempel der inne i stad. De som levde i mellomkrigstida, trodde jo ikke at de levde i en tid som ville bli avløst med krig. Like lite som vi gjør nå. Vi tenker på krig som noe som aldri vil kunne skje. Husk på at Europa har aldri hatt så mange år uten krig som vi opplever nå. Så vi tar det som selvfølge. Og de som opplevde krigen, flere og flere av de er jo, dør jo ut. Og det betyr at de av oss som lever nå, ikke egentlig har opplevd krig. Og vår evne til å egentlig kjenne på hvor grusomt krig er, den svekkes. Og derfor er bevisstheten om fred en garanti for å slippe krig. Hvordan kan man bidra til å få flere norske ungdommer engasjert i fred? Jeg tror nettopp det å arrangere sånne seminarer, det å prate om det, ha det på skolen, og ikke at vi skal gå helt rundt og tenke nei, nå blir det krig, jeg er livredd, det er ikke måten. Men det å snakke om det, det å forstå viktigheten av å bruke stemmen sin og bruke pennen sin, kanskje til noe som oppleves litt viktig. Vi kan jo bruke vår ytringsfrihet til mye tullball, og det skal man fortsette med, men det går jo an å bruke ytringsfriheten til noe annet også. Syns du ungdom bryr seg nok om det som rører seg rundt i verden? Det vet jeg egentlig ikke helt. Jeg tror ikke man skal være mann i 50-åra og sitte der med en pekefinger mot ungdom og si at de ikke verken bryr seg nok eller noe sånt. Jeg tror faktisk ungdom bryr seg uendelig mye mer enn mange mannfolk og kvinner i 40, 50 og 60-åra. Så jeg har veldig tro på ungdom. De er mye mindre rasistiske, mye mer åpne, mye mer tolerante, har større eventyrlyst, arbeidslyst. Så nei, jeg ser ikke på ungdommen som det største problemet, men det at også ungdom kan ha en stor bevissthet rundt fred og viktigheten av det, ja, det tror jeg. Hvor engasjert var du i samfunnsspørsmål da du var på vår alder? Jeg meldte meg inn i AUF, en ungdomsorganisasjon, da jeg var 14 år. Så jeg var veldig engasjert. Jeg hadde en globus hjemme på ved senga som jeg snurra rundt. Og så begynte jeg å lese i avisa på hvordan det var i disse rare stedene. Jeg bare så på globusen der på Høyblokka på Tveita hvor jeg vokste opp. Og så begynte jeg å bli interessert i det som foregikk rundt. Så ved siden av å spille fotball og gjøre alle de tingene og gå på ski og drive med skolen, så var jeg veldig tidlig interessert i det. Det var den der vesle globusen som skapte mitt engasjement. Så globus ut til ungdommen! Så nå finner dere alle verdens ting på telefon. Oslo Peace Days er noe helt nytt i forbindelse med årets fredsprisutdeling. Ja. Hva er formålet med disse dagene?
Oslo jo en fredsby. Nobels fredspris blir delt ut her hvert år, og vi må være ærlige nok til å si at det vel antageligvis det Oslo mest kjent for. Det den eneste dagen i året hvor det blir kringkastet ut i hele verden hva vi driver med i denne byen, og Oslo Rådhus stedet hvor det blir kringkastet. Så det at også byens befolkning kan ta et stadig større eierskap og deltagelse i fredsprisen og alt rundt det, det håper vi oppnå med Oslo Peace Days. Hva betyr det for Oslo at fredsprisen deles ut her? Det betyr enormt mye. Jeg tror vi kan gjøre mye mer ut av det. Det også sånn det har vært i mange år, og den jo delt ut på Alfred Nobel sin den dagen han ble født. Og i desember. Og litt avhengig av hvem som får fredsprisen, så det kanskje litt oppmerksom på det, men som Oslo som by så betyr det mye, og vi har tenkt å gjøre mer ut av det. Årets vinnere Nadia Murad og Dennis Mukwege. Hva tenker du om deres innsats og arbeidet de gjør? Jeg har vært så heldig og vært i Kongo en del ganger, så jeg har faktisk sett på nært hold det arbeidet som Dennis Mukwege gjør. Det å være vitne til hvordan man bruker seksualisert, jeg vet ikke om ordet seksualisert viktig å bruke, men den bråe og råe overgrepet som foregår med små barn og kvinner for å demoralisere samfunn, for å knekke de fysisk og psykisk, er så rått. Det at de har en så sterk talsmann som Dennis Mukwege, betyr mye i kampen mot, mot seksualisert vold i krig og konflikt. Det å være vittne til, jeg har ikke vært i de områdene hvor, hvor Nadia Murad bor, høres hennes historier, sitte og se et menneske som har mistet alle sine, eller seks søsken, seks brødre drept, hennes mor drept, barna til hennes brødre drept, og den lille vevre kvinnen som jobber med å få ut andre unge jenter som tvangsgifta, har fått barn med IS-soldater, og vie sitt liv til det, som hun sier, jeg hadde tenkt til å åpne en skjønnhetssalong i nabolandsbyen og bo i nærheten av mamma og pappa og brødrene mine. Jeg ønsket ikke den oppmerksomheten, jeg ønsker ikke det livet jeg lever, jeg ønsket et helt annet liv, og det ble det. Det sterke historier. Hva fred for deg? Det fravær av krig. Det å si hva jeg mener. Det å ha tillit til deg. At du, det å tenke hver dag at ingen nødvendigvis vil meg noe vondt. Vil angi barna mine. At jeg kan planlegge hvor jeg vil reise hen. Føle en trygghet og glede. Det skjønner du ikke viktigheten av. Før tryggheten og gleden borte.